Velkommen til debatt om Alexander Kielland-plattformen og om arbeidslivet i dag. Vi skal snakke om begge deler. Det henger sammen. Bakteppet for at vi har en debatt i dag er en utrolig interessant bok, det kan jeg si, for jeg har lest manus, som kommer 14. november på lokale Hertavik forlag. Og jeg skal drive litt reklame. De som vil kan forhåndsbestille boken hos Iselin Thorsen, som sitter der. Det var reklamen. Vi har med oss Elling Kongsnes, som har skrevet denne boken sammen med historiker Marie Smith Solbakken ved Universitetet i Stavanger. De har gravd i arkiver, de har funnet ny informasjon, de har systematisert og satt sammen kjent informasjon på en måte som gjør at det er grunn for å stille nye og andre spørsmål enn de som ble stilt når dette skjedde. Ellen skal holde en innledning for oss. Deretter så har vi med oss Åmund Stokka fra Industri Energi, og Roy Erling Fure, som er nestleder i SEIF, og som også representerer etterlatte som gruppe, i den forstand at han er en av de overlevende etter Sleipner-forliset, og har en erfaring og fra den siden. Og vi har med oss Bjørn Vidar Lerøen, som var aktiv reporter når Kielland-ulykken skjedde, som har skrevet veldig mye om det temaet, som har skrevet enormt mye om olje og gass generelt, og som nå er knyttet til norsk olje og gass. Ellen? Du begynner. Du setter temaet for oss. Jeg skal prøve å gjøre det. Hei, Ellen Kongsnes, medforfatter, journalist i Stavanger Aftenblad. Boka kommer, som dere har fått hørt nå, om en drøy uke. En del av det vi har funnet i boka har jo stått på trykk i Stavanger Aftenblad i den siste uka. Det bilaget som vi ga ut forrige lørdag, det ligger en bunke av bakkert her, hvis det er noen som har lyst til å lese det. Det inneholder litt alt, men det inneholder en god del. Så spørsmålet man kan stille seg. Skal vi ha enda en runde med Alexander Kielland? Er det noen flere steiner igjen å snu? Er det noe mer igjen å avsløre? Jeg skal innrømme at da jeg begynte å jobbe med det her, så stilte jeg meg det spørsmålet selv. Men så begynte vi å snakke med folk. Og det var ganske tidlig en ganske sterk og til dels overraskende opplevelse å merke seg hvor mange åpne sår det fortsatt var. Og etter hvert som vi grevde oss djupere ned i dokumentasjonen som finnes om ulykka, så skjønte vi jo mer av fortvilelsen og sårheten som fortsatt lå åpen. Og vi skjønte også mer av at de hadde jo en god grunn til å fortsatt slite med å få såret til å gro. For de hadde kanskje ikke fått alle de svarene om hva som skjedde den gangen. Og ingen er jo blitt stilt til ansvar for den ulykka som skjedde den gangen. Den norske granskingskommisjonen, som var oppnevnt av regjeringen, konkluderte i 1981 med at foten ble revet av og plattformen velta på grunn av en sveisefeil som skjedde ved det franske verftet der plattformen er bygd, og det skjedde under bygging. Men når vi snakket med folk som hadde jobbet ombord, så fikk vi jo en helt annen forståelse av alle feiler som har blitt begått i hele riggens levetid. 3,5 år gikk det fra den ble bygd, forlot verftet i Dunkerque, og til han havarerte ute på Ekofiskfeltet. Og de ansatte vi snakket med
fortelle historier om anker som ble brukt feil, om ballastering som var feil. Det var jo en flyterigg der beina ble fylt eller tømt med vann for å heve og senke. Men måleinstrumentene var ikke gode nok. Driftshåndboka som kom fra verftet ble ikke fulgt. De fikk ingen opplæring. Når vi gikk i og når de her, de fortalte også, når de prøvde å si fra om alt som var feil, opplæringen de ikke hadde fått, måleinstrument som ikke fungerte, så fikk de beskjed om å holde kjeft. Eller så ville de ikke få jobb i olja i fremtiden. Da vi begynte å gå i arkivene og lete etter, gå gjennom dokumentasjonen som var der, så fant vi en fransk rapport som veldig få i Norge blitt gjort kjent med. For franskmennene laget sin egen rapport etter de anklagene som kom fra Norge om at feilen skyldtes, denne sveisefeilen. Og i den franske rapporten så kommer de til en helt annen konklusjon enn den norske granskingskommisjonen gjorde den gangen. Og de har i mye større grad tatt inn over seg de beretningene som de som jobbet ombord kunne fortelle oss om. De dokumenterer og legger større vekt på at kjellene bare brukte 8 i stedet for 10 anker, at ballasteringen var feil og måleinstrumentene ikke fungerte, til og med flere kollisjoner med den foten som senere knakk, dokumentert i den franske rapporten. Franskmennene mener at det er de tingene og de funnene der som påførte konstruksjonen så sterke påkjenninger at plattformfoten til slutt knakk av, at det er en mye mer sannsynlig årsaksforklaring enn den sveisefeilen som hadde oppstått 3,5 år før. Når vi gikk enda lenger inn i arkivene, så fant vi noe som var enda mer oppsiktsvekkende for oss. Og det var et hemmelig forlik. Forliket er fortsatt hemmelig. Men gjennom de kildene vi har og gjennom de dokumentene vi har fortsatt, så vet vi ganske mye om det nå. Det forliket ble inngått mellom operatøren på Ekofiskfeltet, Philips, og forsikringsselskapene i Norge, som blant annet representerte Stavanger Drilling, som eide plattformen, og det franske verftet, og underleverandørene til det franske verftet. Altså Norge mot Frankrike. Norge reiste et søksmål mot det franske verftet på 700 millioner kroner. Basert på de funnene som ble gjort i den norske granskingsrapporten. Høy selvtillit. Norge gikk ut. Vi krevde at franskmennene skulle betale for riggen som gikk tapt, redningsaksjon, produksjonstap, alle kostnadene som hadde kommet i forlengelsen av ulykka. Men franskmennene hadde jo sin egen rapport, og sine egne funn og sine egne konklusjoner, som var etter deres begreper like faglig fundert som de norske. De ville ikke gå med på det, kravet fra Norge. Det tok 11 år, og vi i Norge har aldri blitt fortalt om hva det endte med. For det ligger begravd i et hemmelig forlik, som Philips, som i dag heter ConocoPhillips, fortsatt ikke har lyst til å dele med offentligheten. Men vi vet at det forliket fra 1991 endte med at 700 millioner ble til en utbetaling på 6,5 millioner. Advokaten som ledet de forhandlingene fra norsk side har vi også snakket med. Og han innrømmer det. Vi tapte på alle hold. Forliket og den franske rapporten forteller oss en del om at norske aktører gjorde flere innrømmelser av sitt ansvar for at ulykka skjedde enn de har gjort i det offentlige rom. I det offentlige rom har ingen norske aktører tatt noe ansvar for at ulykka skjedde. Men bak det hemmelige forliket, bak de lukkede dørene i rettslige forhandlinger i Frankrike, så har de innrømt at de hadde et større ansvar for det som skjedde. Vi tror at den hemmeligholdelsen og den mangel på innrømmelser har vært med på
bidra til at de såra hos alle som har opplevd det her ulykka tett på den gangen, ikke har fått gro. Fordi det har vært ting de ikke har fått svar på. Det anerkjennelser som ikke gitt. De ble ikke hørt. Hele sannheten har ikke kommet fram. Vi vet at det som har kommet fram jo det som Norge har tatt selvkritikk på, jo at redningsutstyret var for dårlig, at sikkerhetsopplæring ikke var godt nok, at det var mye som ikke fungerte. Og i de 36 årene som har gått siden av ulykka, så har vi i Norge blitt opplært i det, og blitt fortalt det, at Norge lærte av Alexander Kielland-ulykka. Det ble et før, og det ble et etter. Alexander Kielland var et tidsskille. Og det var det. På veldig mange områder så har ting blitt mye strengere. Vi har fått bedre inspeksjonsregimer, vi har fått bedre sikkerhetsopplæring, høyere krav til redningsutstyr. Mye, mye, mye blitt enormt mye bedre. Men så spørsmålet da. Hva kan vi lære av feil som vi ikke har innrømt? Når det fortsatt et hemmelig slør over de norske aktørene sitt ansvar for at ulykka skjedde. Når man ikke vil snakke om det enda, hvordan kan man da si at man har lært alt man kan lære av den ulykka? Der tror vi at det fortsatt behov for en ny gransking. Det åpnet opp mot at det som skjer på norsk sokkel i dag viser at det mest sannsynlig paralleller. Det det som skjedde på Alexander Kielland, da folk prøvde å si fra, ikke ble hørt, ikke turte å gå på barrikadene for det de mente var bekymringsfullt. Og det vi ser i dag, med økt grad av hendelser som såkalt uønskede hendelser, større usikkerhet om egen jobb, alt det som gjør at det mest sannsynlig ganske mye vi ikke har tatt tilstrekkelig selverkjennelse på at vi må ta med oss inn i dagens oljevirkelighet da. I dagens drifting av norsk oljeindustri som lærdom den gangen fra. Det håper jeg at vi kan snakke mer om i dag, Torunn. Det håper jeg også. Det skal vi. Ellen, tusen takk for en flott innledning. Kan dere andre komme opp? Hvis du står der, Ellen, du har mye. Jeg stiller deg det første spørsmålet, og det direkte i forlengelsen av det du sa i innledningen din. Altså at det helt opplagt og tydelig at det veldig at det sterke krefter egentlig ikke ønskte å komme til bunns i hva som forårsaker Kielland-ulykken. Og hvis en ser vekk fra de opplagt økonomiske motivene fra de som var direkte involvert, så kan en stille seg spørsmål om hvilke motiver og interesser for eksempel norske myndigheter og andre hadde for den gang å ikke gå videre inn i undersøkelsene og la det være komfortabelt og konkludere med at det var en konkret fysisk feil begått av et fransk produksjonsfirma. Ja, vi har også, hva handler det om? Ja, vi har også stilt det spørsmålet, og vi drøfter det i boka også. Og det er som du sier, at det jo selvfølgelig helt opplagte næringsøkonomiske, bedriftsøkonomiske forklaringer fra de direkte rammet aktørene om å holde ting hemmelig. Men det er jo helt påfallende fra alt fra striden rundt snuing til hvor raskt man ønsker å senke plattformen til lokket som ble lagt over i det offentlige rom. Altså, vi kan jo ikke anklage Philips Stavanger Drilling for at de ikke skrev om den franske rapporten. Det må jo vi mediene ta delansvar for.
Norske myndigheter var heller ikke særlig mottakelig. Kåre Willoch sa til meg når jeg snakket med senest for noen dager siden at vi så på det som et partsinnlegg. Det var et det ble tolket som et nasjonalistisk utspill fra Frankrike. Reme skrev da i et motinnlegg i Stavanger Aftenblad den gangen at den norske mangel på vilje til å se på det franske forliket kunne jo da også tolkes som et like nasjonalistisk synspunkt tilbake. Og jeg tror det ligger mye der i at Norge var en ung oljenasjon. Vi hadde liksom akkurat fått smaken på det som skulle, håpet vi, bli stort og viktig å gi arbeidsplasser og inntekter. Vi var helt avhengig av utenlandskapital, var helt avhengig av kompetansen som de utenlandske selskapene representerte. Og vi hadde allerede knyttet oss veldig sterkt opp mot amerikansk og fransk ekspertise på allerede 1980. Statoil var ennå ikke var jo etablert, men hadde ennå ikke blitt sterk nok til å ta operatøransvar og selvstendige utbygginger. Så vi var fortsatt helt avhengige av de utenlandske oljeselskapene. Fagforeningene var med å slutte rekkene. De var opptatt av å bevare norske arbeidsplasser, og de var opptatt av å ta vare på enkene. Og der på en måte forsvant kanskje behovet eller kravet om selvpisking da, på oss selv. Fordi vi valgte å stå sammen og slutte rekkene og redde stumpene av det som vi alle skulle tjene så godt på i årene som kom. Lerøen, du sto midt oppi det som reporter fra Bergens Tidende. Opplevde du at det som Helle nå sier, altså at Norge som ung oljenasjon, at dette handler om renommet vårt, det handler om fremtidige muligheter til å bli en sånn økonomisk råvare, stormakt på oljefeltet. Jeg tror, han på, eller? Ja, han er på. Nei, altså, det handler... Jeg var her de første timene, og fulgte den saken helt til plattformen ble senket til Nesalsfjorden. Jeg var ombord i plattformen, da han lå før og snudd nede i dette, sett det på innsiden. I den første fasen så handlet jo dette om selvfølgelig et enormt sjokk. Og jeg husker de første timene og dagene og ukene, dette var jo ulykken som aldri kunne skje. Altså det var en total lammelse, og man fikk se inn i en avgrunn som var motstykke til den velferden var i ferd med å skape. Det var et voldsomt lammelse. Så tror jeg nok at fra norsk side at det ble gjort de nødvendige, og jeg er enig med L i at det skjedde veldig mye med sikkerhet før etter Kielland. Så er det ikke rett til at Statoil var Norge. Vi hadde jo nettopp av de grunner som du kanskje anfører, Statoil var jo blitt operatør. Hydro var blitt operatør, Saga var blitt operatør. Fjerde konsesjonsrunde, Gullfaks. Statoil hadde bodd sin første brønn i 1976, Hydro hadde gjort det samme. Og det var jo en fornorskning av virksomheten. Så stiller jeg spørsmålet, er det noen som mener at journalisten sov i timen? Da vi kom til 91 og dette forliket kom, da var jeg gått ut av avisen, men jeg tror at vi følte ganske nøye med i det som skjedde. Så stiller jeg spørsmålet, er det ved norsk eller ved fransk side det er noe sånn hemmelig? Jeg kan nevne andre eksempler. Trollavtalet, en av verdens største energiavtaler. De franske sidebrevene. Det var den eneste forhandlingsmotparten som skulle ha da, sidebrev, noe som var i tillegg til avtalen, de var hemmelige. De inneholdt noen bagateller, det vil til slutt se det, absolutt bagateller som gikk på kultursamarbeid. Jeg tror det at sånn som saken står nå, og Kielland har engasjert meg sterkt, og jeg har vært med på mange markeringer omkring Kielland, og jeg vil først si at overordnet alt er respekten på 123 menneskeliv. Det er overordnet alt. Økonomisk interesse, selskapsinteresse, det er overordnet alt. Og så sier jeg det at når det skjer en katastrofe, og det er Kielland et eksempel på det, Scandinavian Star, Piper Alpha, Macondo, så skylder vi i det minste de pårørende og de som skal gå på jobb etterpå, så skylder vi på en måte å granske så langt vi kan granske. Og så må vi skjønne at hver gang vi får noe til å på en måte bevege seg, så utløser vi en risiko. Bare det å gå over veien er en risiko. Det må vi skjønne. Og at vi aldri blir risikofrie. Jeg tror at på generell basis vil jeg si at det skal veldig sterke grunner til å hemmeligholde et årsaksforhold, en årsakssamling, hvis man ønsker å lære. Det er jeg helt enig med deg, Ellen.
så tror jeg det at mye hadde hjulpet til denne saken om selve forliket hadde blitt offentliggjort. Så man på en måte, i hvert fall til bunns kunne lære det. Og så skjønner jeg ikke, som var her nærmest som bergenser fastboende i ukesvis til Stavanger og ventet på at dette skulle bli snudd, så må jeg jo si at jeg synes det er ganske underlig at Kåre Willoch var ekstremt opptatt av å få senket den til plattformen. Det satte regjeringens liv nærmest på spill. Og Asbjørn Haugstved, som var handelsminister, og la meg være så personlig som jeg selvfølgelig kjente godt, for han var min fars barndomskamerat, og han var onkel til min første kone, var under et ekstremt press fra Willoch for å få denne plattformen ned, og jeg var selv inne i Nedstrandsfjorden da det smalt, og ingen av oss glemmer det øyeblikket. Da synes jeg det er ganske friskt, å komme 35-36 år etterpå og si det at vi skal ha ny gransking. Det er ganske friskt. Nå ikke vil dere at det hadde vært flott å hette han, men... Ja, han hadde helt sikkert kommet. Ja, men altså, et krav om 700 millioner i kroner i erstatning fra det franske verftet endte opp med altså 6,5 millioner, ja, for det er det jeg har nå, det er 6,5 millioner i erstatning, og et forlik som vi fortsatt ikke vet hva inneholder, og vi vet ikke hva som har skjedd. Dere som representerer fagforeningene, det må jo si, kan det ikke si, det må ha vært en forsømmelse at dere ikke sto beinhardt på for å komme til bunns i hva som ligger bak et sånt forlik, og hva som ligger av informasjonen på fransk side. Men vi hørte jo aldri noe fra dere i denne fasen. Fagforeningene var nok ikke så skarpt skodde den gangen som man er i dag. Hadde det skjedd en Alexander Kielland i dag, så hadde nok verden sett helt annerledes ut. Jeg tror både myndigheter, politiske miljø, fagforeningene sin styrke og støttegruppekompetansen i dag er på en sånn måte at det har vært en helt annen prosess gjennom dag. Jeg var så vidt begynt i Nordsjøen selv da. Jeg hadde min første tur 16. mai 1979. Jeg har så vidt sett Kielland i mellomlandet på Edda. Det var et vanvittig sjokk den dagen ulykken skjedde. Jeg var selv på land og var ikke ute. Jeg kom ut på Ekofisk et par veker senere. Og det var lite åpen informasjon rundt hendelsen, men det summet godt rundt bordene i pausene når man pratet om denne ulykken. Hadde det skjedd i dag, så hadde det vært en helt annen prosess. Men vi var ikke skarpskodde nok på HMS-arbeidet den gangen til å gripe fatt i det på den måten vi hadde gjort i dag. Nei, men dere er jo fortsatt ikke interessert til å gripe fatt i det, for dere vil jo ikke ha ny gransking. Seif vil ha ny gransking. Vi har støttet det hele veien. Og ja. LO, ja. Du kan gi den videre til... Ja, det... Jeg skal spørre... Ja, du kan si noe om hvorfor dere vil ha ny gransking. Ja. Jeg har vært andre nestleder og mest ansvarlig siden år 2000 og kjenner bransjen veldig godt. Jeg har også ledet støttegruppearbeid og vet den dynamikken som ligger bak i dag og ønsker om å lære av hendelser, men også ønsker om å få alt på bordet. Så jeg er skråsikker på at alle involverte her har både bruk for den nye kunnskapen, har det behov for å gå gjennom den prosessen og et ønske om å ta del i den nye informasjonen som nå kommer. Jeg har ikke fått lest boken enda, gleder meg veldig til det, men jeg er skråsikker på at dette her krav om gransking da kommer til å bli sterkere og sterkere og sterkere. Til slutt så har vi med oss alle på prosessen. Men Norman Stokker, LO, vil ikke ha ny gransking. Hvordan forsvarer dere det? Hvordan forklarer dere det? Jeg kan jo begynne med å si litt om... Altså jeg kan bare begynne med å svare på spørsmålet direkte da. Vi sa for var det to veker siden, når dette begynte å komme i Stavanger Aftenblad, så var forbundslederen vår ute og sa at på nåværende tidspunkt så er det ikke behov for en ny granskning. Men vi har jo aldri kategorisk avvist en ny granskning. Vi har aldri gått ned i 70-grad. Vi har aldri sagt at dette skal vi aldri gå inn for. Men stiller deg et spørsmål for dette. Seif har jo nå gjort et vedtak på sitt landsmøte hvor de krever gransking. Og det er ganske langt stykke fra å aktivt gå ut og kreve en gransking og si at nei, vi har ikke noe mot det. Det kan godt være at ja, vi skal ikke sette oss på bakbein. Vil dere kreve gransking? Egentlig. Vil dere kreve ny gransking? Ja, vi må jo se hva som kommer av opplysninger. Det er det vi må begynne. Vi må jo lese denne boken, vi må lese og vi må diskutere det i forbundet våre. Så vi må ha en
process internt I dette her. Man må snakke med de ulike fagforeningene og høre hva folk har å si. Mm. Så det jo våres prosess da. Mm. Mm. Hva tenker du om kravet om ny gransking? Først vil jeg si at Roy Erling har jo helt rett I at det har skjedd noe med sikkerhetsarbeidet både I fagbevegelsen og I industrien og på myndigheten etter Kielland. Det klart det skjedde noe. Det som I dag så vil jo aldri gjort det vi gjorde I dag. Altså det har blitt et helt annet trykk, medietrykk. Alt mye, mye, mye sterkere. Det mye mer kritisk. Ting tas opp på et mye, mye mer kritisk klart lys I samfunnet som sånn. Det jeg helt enig med. Så det noe med dette. Og så kan det et eksempel til I tragediene. Altså, la oss... Jeg står her først og fremst fordi jeg kan litt om norsk oljehistorie. Jeg har vært med veldig lenge. Da to brødre forhandlet om en milliardkontrakt på Statfjord B, og den ene som var teknisk direktør I Statoil tok liv av seg, og den andre han hadde forhandlet med var direktør på Rosenberg Verft. Da ble jo det en forferdelig historie I ett døgn I avisene. Og så kom noen av samfunnets mektige, Finn Lid og disse, og sa at dette kan ikke vi ha omskrevet når det lagt på det. Dette altså da 40 år siden. Det noen som tror at det ville skjedd I dag? Altså vi har et helt annet samfunn og en helt annen åpenhet. Det har også skjedd med Kielland. Så det, så, til det generelle så vil jeg si, så lenge det hefter tvil, og så lenge det så vidt dype og åpne sår, og så lenge det så mange uavklarte spørsmål, så det helt åpenbart 36 år etterpå, så sier jeg igjen av hensyn til de 123 menneskelivene, og av hensyn til de som pårørende, og av hensyn til det vi skal lære for fremtiden, så må vi aldri gi oss før det siste spørsmålet stilt og besvart. Hva sier du til det? Jeg sier at ja, man har en kritisk presse, ja, man har folk som ettergår ting. Da. Og det vi vet jo at Alexander Kielland var jo vår tids Titanic. Altså det var den katastrofen som aldri kunne skje, og den katastrofen som aldri kunne komme. Og det snudde opp ned på synet på sikkerhet på norsk kontinentalsokkel. Beredskapen ble mye bedre. Altså du hadde helikopterpiloter som føyk over folk uten redningsdrakter eller overlevningsdrakter. Men har vi på en måte lært nok da? Og det full åpenhet om oljevirksomheten på norsk kontinentalsokkel? Fordi hvis vi vet på en måte en av de viktigste endringene etter Alexander Kielland, det var jo at arbeidsmiljøloven ble gjort gjeldende for flyteriggene. Tidligere så var det jo flaggstaten på riggene som gjaldt når det gjaldt arbeidsmiljølovgivning, og det var flaggstaten som hadde tilsyn med riggene. Og så kan vi si, hva har det med dagens situasjon å gjøre? Og da vil jeg på en måte ta oss fram til I dag, til 2016, til den situasjonen vi nå. Nå det sånn at det som har endret seg jo at mer enn 50% av norsk olje- og gassproduksjon, altså mer enn halvparten, skjer fra undervannsinstallasjoner. Altså undervannsinstallasjoner som på havbunnen, ikke på svære installasjoner. Og det plassert på havbunnen de siste 14 årene, verdier tilsvarende 42 operahus. Bare for å si noe om omfanget her. Men de som jobber ombord I de her skipene, de oljearbeiderne som plasserer de her verdiene, de her operahusene til havs på havbunnen, ut forbi norsk lov. De har ikke noe arbeidsmiljølov å forholde seg til. De har ikke noe tilsyn å ringe til. De går på ringevaktkontrakter fra Singapore. Og når vi da vet at dette da folk med løs tilknytning til arbeidslivet, folk som redde for å si fra hvis det skjer noe, folk som setter høyrisikoprosjekter på havbunnen, så det noe vi har lyst å sette fokus på, men som media ikke har omtrent snakket om. Stavanger Aftenblad et hederligt unntak, men når en mann ble drept på et skip I Stavanger I 2015, altså en mann som var på arbeid nede I vågen her, ble drept ombord I skipet, så kommer politiet til båten og skal etterforske. Politiet hjelper denne mannen til sykehuset der han dør. Og så blir politiet jakt av båten etterpå,
Og hvorfor blir det ikke etterforsket? Hvorfor blir det ikke gransket? Hvorfor blir det ikke gjort sånn som det alltid blir gjort i arbeidsulykker i Norge? Jo, det fordi båten registrert i Bahamas. Og det da Bahamas sine myndigheter som har ansvaret for dette. Dette ble så store notis i Rogalandsavis, og det ble kanskje så store notis i Stavanger Aftenblad når denne hendelsen skjedde. En mann ble drept på oppdrag for norsk oljeindustri, uten at norske myndigheter fikk sjanse til å etterforske det. Det synes vi er uverdigt. Alexander Kielland ble da bygd på et fransk verft av fagorganiserte arbeidere, riktig nok på en strand da. Mens nå har jo Teknisk Ukeblad kommet frem med at det er da nordkoreanske slavearbeidere som bygger båter og deler til rigger i Polen. Er ikke det kanskje noe vi skal diskutere? Er ikke det noe vi kanskje skal sette søkelys på? Når det kommer frem at en nordkoreansk slave brennes i hel, der så Veritas har vært godkjent. Er ikke det noe vi skal sette søkelys på? Eller er det ikke så viktig det fordi det bare er nordkoreaner? Jeg vet ikke, men jeg synes det er ganske mye i dagens situasjon også som trengs å sette lys på når det gjelder sikkerhetssituasjonen. Vi kan fortsette med oljeservicearbeidere. Ja. Men du skal få komme tilbake til det, fordi at det har vært snakket om den tiden når ulykken, Alexander Kielland, ulykken skjedde som, det var da man hadde den amerikanske cowboykulturen på norsk sokkel. Samtidig så viser, jeg har visst det før, men boken til Ellen og Marie viser det veldig tydelig, at mange forsøkte å varsle, mange visste ting som de ikke varslet om, fordi at omstendighetene var sånn at det var ganske farlig. Alle disse tingene som har en sånn overordnet cowboy-kulturbegrep for å forklare, så blir det sagt at på arbeidsmiljøsiden så er det før og etter Kielland. Men er det fortsatt på mange områder en cowboy-kultur? Og er det en kultur som bidrar til at de som er i Nordsjøen og ser ting som de er bekymret for, la være å melde fra? Og hvilken rolle har dere i fagforeningene for at det er sånn, og for at det ikke skal fortsette å være sånn? Det er fortsatt veldig mange uløste utfordringer rundt dette. Jeg vil nevne at jeg støtter jo ønsket fra ombudet her om å få inn et nytt regelverksregime for flerbruksfartøyene. Jeg har jo også sett på disse gamle lovforarbeidene som lå til grunn. Altså, arbeidsmiljøet er jo eldende først på faste innretninger rundt etter Kielland. Så kom det i 1993 på flyttbare. Og de som var imot av de gangene brukte de samme argumentene som vi bruker i dag mot flerbruksfartøy. Det var Bull og Holden utvalg og de tingene. Så det er fortsatt mye uløste problemer. Da gjelder det med nordkoreanske arbeidere. Ja, vi har jo en del utfordringer i forhold til fri flyt av arbeidskraft, innleie, midlertidige ansettelser, ting som gjør at man sitter litt løsere i jobben. Det er ikke så lenge trygt å heve stemmer og mene noe. Det er veldig lett å flytte en person vekk og slippe han en annen plass. Plutselig har bruk for deg på en annen plass der du ikke vil være, dersom du sier noe som plager systemet. Så da med åpenhet, varsling, trygghet for å si fra om ting som er problematiske, den har vi ikke i dag. Det er noe som ligger foran oss en utfordring, og her må vi alle sammen få topp politisk hold, og nede ved organisasjonsliv, media, presse, alle dere som er her, må ha en felles dugnad å gjøre for å klare å komme videre med disse tingene. Jeg kan nevne at ja, vi har hatt en deepwater horizon i Meksikogulfen. Jeg er sikker på at det er folk som var inne i prosessen der, som visste ting som kunne ha hindret ulykker der som de har sagt de får. Hos oss har vi hatt Yme-skandal og Goliat med vanvittig mange milliarder i overskridelse. Det er skråsikkert at inni disse selskapene har det suttet folk som har visst ting som kunne ha forhindret disse skandalene der som de hadde sagt det for, men de har ikke tørt. Og ja, vi ser varslene i dag, det er blitt tråkket på, tatt, mens de som sitter stillestiden med bøyd nakke og godtar urettferdighet, godtar at skandalene skjer, at du seiler ut forbi kanten, de blir belønnet. Altså, alle de som er med på disse tingene er med på å sørge for å sementere den kulturen. Så i mange sammenhenger når en ulykke er på vei, du er på vei mot fossekanten, noen må si, la oss dra inn til bredden og stoppe her. Og i dag er ikke det trygt.
Ta for eksempel politimann Robert Schäfer I Bergen I Monika-saken. Han ble tråkket på. De som tråkket på han sitter godt like godt I dag. Ingen har tatt et oppgjør med den ukulturen. Politiets fellesforbund har sagt til sine medlemmer det farlige varsler, ikke gjør det. Og det jo galskap når politiet blir oppfordret at de ikke tørrer å si ifra. Men stil deg et spørsmål til Lærerøen. Vent litt. Ta på deg olje- og gasshatten. Sånt. Nå vil jeg du skal ha på deg olje- og gasshatten og Norsk olje- og gass som arbeidsgivernes organisasjon. Og da spørsmålet, hvilket ansvar har dere, og hvordan vil dere forvalte et sånt ansvar I forhold til å etablere en varslerkultur som altså punkt 1 tar på alvor de som varsler, og punkt 2, kanskje viktigst av alt, beskytte fremfor å forfølge de som varsler. Kan vi bare ha et oppfølgingsspørsmål til Norsk olje og gass? Ja, la han få svare først, skal du få komme med det. Jeg har god tid, så jeg kan sitte og... Jeg vil jo gjerne benytte anledningen til å stille spørsmål om hvorfor Norsk olje og gass så voldsomt jobber imot at arbeidsmiljøloven skal bli gjort gjeldende for oljearbeiderne på flerbruksfartøy. Poenget, jeg klargjør en ting, for å si alltid så Gro Harlem Brundtland sa, I dag diskuterer vi dette. Kommer her for å diskutere Kielland, og det avgrenser vi litt til. Vi går og tar flere debattmøter om de ting du nevner her, men jeg vil jo si på det, til det generelle. Vi jo her for å diskutere Kielland opp mot I dag. Hva sa du? Vi jo her for å diskutere Kielland opp mot dagens virkelighet. Ja, men da vil jeg si følgende. Hvis du skal ha et svar fra Norsk olje og gass, så synes jeg at enten for administrerende til å styre på om man kommer. Men jeg kan svare så på en måte som samfunnsaktør, som en av de som jeg tror kan en del om denne virksomheten I Norge, pluss en del til. Pluss en del til. Du vil ikke være bedre enn seg uten. Men når jeg hører dere to, så får jeg jo inntrykk av at vi har flyttet alle sammen til Nordkorea. Jeg får jo en følelse av at dere arbeider med en kjetting rundt halsen. Det feil. Hva er det dere snakker om varsling? I staten ble det varslet om etiske brud på Horten-avtalen. Først gikk styrelederen av, så gikk sjef om internasjonale virksomheter av, og så gikk konsernsjefen av. Bergen politikammer, der gikk politimesteren av, og så noen politiembedsfolk. Jeg kjenner ikke igjen, altså jeg distanserer meg voldsomt på det bildet. Det var en situasjon på Åsgard, der man etter å ha satt I gang gassproduksjon, hørte at disse reisene vibrerte og klirret inn til, man var usikker på plattformens sikkerhet. Fortsatte man produksjon? Nei. Det ble varslet, produksjonen ble avsluttet, ble gjenopptatt da det problemet var identifisert og fikset. Arbeidslivet ikke perfekt, og jeg ser at det en diskusjon om flerbruksfartøyene og hvordan norsk lov og norsk rett kan implementeres, arbeidsmiljøet implementeres der. Jeg, generell basis, så mener vi det at norsk lov skal implementeres der norsk virksomhet skjer. Og så det slik at vi opererer dette I et globalt marked. Der det kan være vanskelig, like vanskelig som den gang vi hadde boykott av oljeeksport til Sør-Afrika, der man da gjennom 256 papirtransaksjoner sørget for at lasten til slutt kom til Sør-Afrika. Men jeg må si det at jeg aksepterer ikke å stå her og høre på at vi fortsatt har en cowboykultur. Vi har gjort ekstremt mye på fornorskning. Fagbevegelsen har en ekstrem, I forhold til mange andre regimer, ekstrem innflytelsesmulighet. Det eksempler på at varslere har blitt trakassert for fullt. Det det ingen av oss står opp og forsvarer. Men etter min mening, I det moderne norske samfunnet, det du beskriver etter at vi fikk disse standardene som vi alle har vært med å arbeide frem. Er det flest eksempler på at varsling faktisk nytter? Det flest eksempler på at varsling nytter, og der ingen cowboykultur. Ja, og det vil jeg jo da bare opplyse om. Altså det som med fagbevegelsen da, vel at vi, kanskje I motsetning til arbeidsgiversiden, lenket fast til virkeligheten. Fordi det jeg kan fortelle av eksempler jo for eksempel den her karen som ringer til meg og sier at han da hadde vært 8 veker natt I Nordsjøen. Og det var da en kombinasjon av at han hadde vært på en flyterigg og vært på en båt.
8 veker nattskift, og så ringer han til petroleumstilsynet, og så spør han, jeg er helt fullstendig utslitt. Hvor kan jeg si stopp hen? Hvor kan jeg dra i nødstoppen her? Fordi jeg er helt fullstendig utslitt. Han ringer til sitt eget tilsyn, petroleumstilsynet, og petroleumstilsynet svarer han at det kan de ikke si, fordi han er ombord i en båt, og da vet de ikke hvilke regler som gjelder, og de kan ikke fortelle han hvordan det her fungerer. Og tror dere han på en måte føler seg ivaretatt som varsler da? Eller så kan vi fortelle om han kranføreren som spurte om han kunne få gå på do og beise. Og da får han beskjed om at nei, det får han ikke lov til. Og så går det 3 timer til, og en voksen mann blir ydmyket, fordi det som skjer når du må gå på do i 3 timer uten å få lov til det, er jo på en måte at du gjør deg ut da. Og føler han seg da som en varsler? Eller så kan du spørre alle de her folka som da er ansatt på dagkontrakter, det vil si at de kun har jobb når de er ute i Nordsjøen, og ikke har jobb ellers, og de er ansatt da i et bemanningskontor i Singapore. Du har en mann som gjerne er bosatt i Storbritannia, ansatt i Singapore, på jobb for Statoil på norsk kontinentalsokkel, på et skip registrert i Bahamas. Hvordan faen skal han ha peiling på hvor han skal ha, hva regelverk han skal forholde seg til? Og det synes vi er uverdigt, og det er ingen som vil ta tak i det, og det ønsker vi å belyse. Hvis vi beveger oss fra enkelt hendelser, fra enkelt mennesker opp på de store hendelsene, altså bare i oktober så har det altså vært 6 alvorlige hendelser i Nordsjøen, og 3 av de, ifølge petroleumstilsynet, var det egentlig mer flaks enn noe annet, at det ikke gikk liv med. Jeg vil tro at noen har varslet noen underveis om ting på disse plattformene. Mange har i hvert fall varslet bekymring for outsourcing og nedbemanning. Det har for eksempel ikke Statoil hørt på når det gjelder IT-tjenestene sine. Det førte til at midt under lasting av bensin så ble serveren som styrer prosessen stoppet av IT-personal i India. Det fikk ingen katastrofekonsekvenser. Det kunne vært farlig, det kunne blitt farlig. Den type vi har Coastal Innovator, hvor det er veldig stått fast at det var brudd på regelverk, uten at det har fått konsekvenser. Jeg vil tro at noen kanskje ytrer bekymring for det også. Altså, hva er det som gjør at er det blitt farligere å være den som varsler, og er det blitt litt sånn at vi tilbake litt der hvor sjefene bestemmer, og fagforeningene er noe herk. Jeg tar gjerne ball der, altså. Dette er i todelt. Selskapene gir jo en del todelte signaler. På den ene siden oppfordrer de arbeidstakerne til å seife og varsle og rapportere og den type ting. Men parallelt så innfører man jo insentivordninger og system som gjør det farlig. Du har bonuser, du har graderinger som gjør at når man skal for eksempel vekte hendelser til gul, rød, grønn, alvorlige skader, så vil det slå ut kanskje på din egen bonus ganske store summer, og det gjør at du får en aggressivitet som er ganske skummel for de som prøver å si fra om ting. Jeg blir ofte kontaktet om folk som er bekymret om ting, og de sier jo alle sammen at dette har jeg problemer med å si fra om, men noen gjør det. Og de får problemer i etterkant, de gjør det da altså. Jeg er inne i bedriften som vi organiserer folk, så 3 klubbledere etter hverandre sagt opp og har inngått forlik i den prosessen. Vi har sentrale hovedvernerbud for store bedrifter som blir sagt opp fordi de prøver å gjøre vervet sitt. Og det er klart, dere får ennå ikke høre om de siden de blir inngått forlik som er hemmelige og den type ting. Men systemene som ligger bak og lager det presset på dem, da gjør det at det er de som sitter igjen som neste hovedvernerbud, neste klubbleder, de er redde. De tør ikke gripe fatt i disse tingene. Så i dagens situasjon med alle disse hendelsene som gjør at jeg sover dårlig, så er det vanskelig å si for når du kommer til de tunge, store, tunge tingene. Du kan si for om småtteri. Du blir oppfordret til å rapportere sidemann og småtteri og epleskrunt på gulv og skrive sånne stoppkort og den type ting. Men de store, viktige tingene som koster penger, da er det farlig å si for om i dag. Og da må vi gjøre noe med.
Ellen, du har jo skrevet mye om dette som journalist i Aftenbladet. Og har du opplevd at det en sånn type fryktkultur? Ja, vi har skrevet mye om maktforholdene i oljeindustrien, og vi har jo hatt en egen oppmerksomhet rundt Statoils makt, både mot ansatte og mot underleverandørene, som kanskje også inngår for stramme kontrakter, som igjen gir dårlig sikkerhet på neste nivå. Men jeg har også lyst til å dra inn, se litt av de hendelsene som har vært hentet frem her nå, og så finne noen likhetstrekk mellom dem, og så dra dem opp på et systemnivå. Vi har snakket om han filippineren som døde ved kai i Stavanger for snart 2 år siden. Han heter Leonardo. Han har 3 barn som nå bor i Kanada. Han hadde kommet til å ha vært 46 år nå. Vi har Kosel-ulykken, som den omtales om, som skjedde i nyttårshelga nå sist, altså i 2005. En 43-åring, hvis jeg husker rett, fra Aker, omkom da en bølge slo inn i en rigg som var godkjent i Norge, for bruk i Norge. Og vi har en forferdelig skandale som ligger i Barentshavet, som heter Goliat, som kostet mange menneskeliv i Korea, som var 2 år forsinket, og 6, 8, 10, 15, hvem vet, milliarder kostnadsoverskridelse, kommer på hvordan tall man legger til grunn. Der det var hovedverneombudet som til slutt måtte gå til Petroleumstilsynet og si at nå må dere stenge plattformen. Nå går det ikke lenger her. Og Petroleumstilsynet har da forut for dette latt, gitt dem mer tid, gitt dem varsler om pålegg, som det heter, nytt varsel om pålegg, nye inspeksjoner, nytt tilsvar, men det er en byråkratimølle der ting bare får gå. Han stakkars filippineren på Skandi Skansen, som omkom ved kai i Stavanger, han hadde ikke noe hovedverneombud, han. Fordi at flaggstaten var Bahamas. Så der har ikke Petroleumstilsynet noen myndighet, i den grad jeg har hjulpet. Norsk politi, ingenting de skulle sagt. Barna til filippineren sitter for ennå og vet at en ulykke ikke er gransket, for at norske myndigheter har ikke noe med det. Men det skjer jo et petroleumstilsyn, som også er fraværende her i dag, de var invitert, som også har gitt seg selv, definert sin egen rolle på norsk sokkel i forhold til sikkerhet, som bekymrer meg veldig. Gjør denne varslerproblemstillingen enda mer aktuell, egentlig. Fordi at det faktisk er dem som kanskje har hindret at det store ulykket skjedde på Goliat. Ellen er bekymret for tilsynsmyndighetens definisjon av sin egen rolle. For petroleumstilsynet sin rolle. Jeg kan gi dere et eksempel. Nå er det sånn at arbeidstilsynet, som har tilsynet med arbeidsmiljøloven på land, hadde for en tid tilbake siden et tilsyn på thai-massasjeinstitutter i en plass etter Oslo. Og der fant de da manglende arbeidskontrakter, og de fant ulovlig mye overtidsarbeid. Bare la ut pålegg etter pålegg etter pålegg etter pålegg, sånn at de her thai-massørene kunne få skikkelige arbeidsforhold i henhold til norsk lov. Våres oljeserviceinspektører var ombord i et dykkeskip som gjelder, der arbeidsmiljøloven gjelder, og finner da en haug med kontrakter som bryter fundamentalt med arbeidsmiljølovens bestemmelser. Og når vi da... Når de kommer tilbake til tema, så kunne jeg godt tenke meg å si. Når vi da tar og overleverer da ulovlige arbeidskontrakter og POB-lister på dykkeskip som viser at alle det her er innledd fra Singapore, så er ikke det sånn at Petroleumstilsynet sier shit, kanskje dette har noe med sikkerheten å gjøre. Hvis folk går på dagratekontrakter og skal utføre dykkeoperasjoner på norsk sokkel, hvis de ikke har fast ansettelse, men går der og ikke vet om de får neste tur. Nei, det Petroleumstilsynet da gjør er at de gir en haug med unnskyldninger på hvorfor de ikke skal gjøre noe med det her. De har tilsynet med dykkevirksomheten, mens Arbeidstilsynet har da tilsynet med thai-massørene i Oslo. Og Arbeidstilsynet er da paradoksalt nok mer proaktive enn det Petroleumstilsynet er overfor nordsjødykkere. Og hvis du da tar med historien til nordsjødykking i Norge, så synes jeg det er ganske paradoksalt.
Men nå har vi ikke petroleumstilsynet her, og som Ellen sa, så var de invitert, så det hadde vært, vi skulle definitivt ha hatt de. Vi skulle også hatt politikere her, som er blitt invitert, men som ikke kunne, ville, fant anledning til å komme. Men jeg spør deg, Lerøen, er vi på vei inn i en periode som kan minne om pionerperioden, når vi hadde Alexandra Kielland, ulykken, hvor både tilsynsmyndighet, de som eier selvfølgelig og tjener penger på dette, er opptatt av business og synes at varsling, pålegg, tilrettelegging, fagforeningsinnblanding er ødelegge for den virksomheten. Jeg skal altså da være P-til og politiker og politi og alt sammen. Det er for så vidt en grei rolle å ha mange sånne hater. Men jeg vil jo si det at jeg har veldig respekt for det arbeidet som dere gjør i fagbevegelsen. Jeg opplever det at i alle de årene jeg har jobbet med norsk olje- og gassvirksomhet, som er snart 50 år, tror jeg, så har jeg definerer i hvert fall fra min side at jeg har et veldig godt forhold til dere, forstår dere veldig godt. Men jeg må jo si at når jeg står her på en lørdag ettermiddag i et av verdens rikeste og beste land, så får jeg en merkelig følelse om at vi nærmest lever i en slags, vi lever i en sånn cowboystat uten lov og rett, uten, der er en part som er forankret i virkeligheten, men andre er ikke forankret i virkeligheten. Nå sier jeg ikke dette ut fordi at du skal sette pengeverdi på liv, det kan du aldri gjøre. Gi et eksempel. Altså hvis arbeidsgiver er ikke forankret i virkeligheten, på Mongstad, det er ikke bra det som skjedde, du kan sitte nede i Bombay og så på en måte ta ut en kontakt og så stopper du et raffineri, det er ikke bra. Det tror jeg også staten forstår. Men på Mongstad så hadde man også etter tre års drift for noen få år tilbake igjen, 12 milliarder i underskudd, 12 milliarder. 750 arbeidsplasser på det raffineriet. Man drev videre. Og det å si at det ikke er arbeidsgiver og de som eier og de som driver og myndigheter tar ansvar for dette, det blir helt feil. Og så skal ikke jeg la meg friste, jeg gjør jo det, når det gjelder presisjonsjournalistikk. Altså nå skal jo på en måte, nå skal jo liksom alt opp i dagen, nå skal man dokumentere at vi har vendt tilbake igjen til før cowboytiden. Da et helikopter falt ned på Turøy. Så er det som om vi ikke skulle hatt nok med at helikopteret falt ned og tok 13 menneskeliv. Så klarte jo da din avis til å skape den ekstreme merbelastningen. Og at man spekulerte i hvilken installasjon det kom fra. Altså, vi har alle et sted må vi begynne å rydde. Hvis Statoil hadde opplyst om dette to timer tidligere, så hadde jo problemet vært unngått. Og det er en helt annen diskusjon, Lerøen. Den kan godt uttas, men en helt annen diskusjon. Det er synsing og presisering. Poenget er at jeg distanserer meg klart fra at vi lever ikke i lovløse tilstander. Det er feil. Veldig bra for å stille. Hør, det er feil. For å stille deg et spørsmål, vent litt. Vi må komme litt videre. Men altså, spørsmålet er, hvor langt er det for eksempel fra Norge til Mexico-golfen? Rent mentalt og kulturelt. I ettertid av Deepwater Horizon, ulykken som jo var av historiske dimensjoner i forhold til miljøødeleggelser, og hvor 11 mennesker mister livet, så en sånn sammenfatning av granskingen der, konkluderer med altså at det var bonusordninger og dårlig sikkerhetskultur, som er de to punktene som hadde størst betydning. Og det ble sagt altså at mennesker ble offret på grådighetens alter, sa Lars Anders Myhre, som jeg tror ikke er her. Jeg er ikke uenig i den beskriven. Hør nå nøye etter. Men hvor langt er det på generelt grunnlag mellom der og nå? Hør her, det skjer mange... Hvem som har ansvaret for denne tollhendelsen? Det er mange som er involvert i at man åpner en brønn som har stått i ro i 2-3 uker på grunn av en arbeidskonflikt. Det er mange mennesker som har ansvar for å åpne det igjen som står under destabilisert trykk. Når det gjelder Deepwater Horizon, så alle er jo enige at disse katastrofene er forferdelige. Men poenget er jo det at vi lærer gjennom en dyrkjøpt erfaring. Det er ingen som skal si... Selvfølgelig lærer vi konsekvensen
at de får til Horizon erstatninger på 500 milliarder kroner, norske kroner. Og en ledelse som ble på en måte fjernet, og et BP som var London-basert, som i dag er amerikansk basert, det var også en del av dealen. Men Tony Hayward, som var sett på som en av de aller, aller mest menneskelige av lederne i hele oljeindustrien, han måtte gå. Fordi at han hadde tatt seg 2 timers fri på en seilbåt etter å stå 3 måneder på jobb, og han var forankret i virkeligheten. Okay. Jeg ønsker livet mitt tilbake. Slike ting man diskuterer, som man dyrker nå. Poenget er det at sikkerhet, det krever et samspill med alle som er involvert i en arbeidsoperasjon. Fortell meg, hvilken menneskelig operasjon er risikofri? Men det handler likevel om sikkerhetskulturer, om strukturer, om systemer. Om hvilke bonusordninger den har og ikke har, om de som jobber der er ansatt eller på kontrakt, etc. Hva tenker Furre? Jeg har vært så heldig at jeg har fått ta del i flere av de høringene som har vært i USA i forbindelse med Deepwater Horizon. Jeg var over i USA og så på amerikanske sikkerhetssystem før ulykker, rett før, og fikk snakke med både MMS, og en av de som var med oss var også nede i New Orleans og snakket med de som var ute på felt og hadde tilsyn. Og deres, og vi så på den amerikanske måten å gjøre det på. Og de har en helt annen tilnærming. De har et spesifikt regelverk. De har ikke fagforeninger. De har ikke verneombud. De har en helt annen måte å prøve å håndtere det på. I Norge har vi et målsettende regelverk, såkalt funksjonelt regelverk, som beskriver en målsetting. Og det er basert på tillit. Og det fungerer kun dersom alle aktørene strekker seg til å nå målet. Hvis man prøver å ikke nå det, prøver å utfordre det, så rakner det. Men hvor stor er avstanden kulturelt mellom virkeligheten i Nordsjøen i dag og det som virkeligheten som er bakteppet for at den hadde den ulykken? Den tiden vi er oppi nå med kostnadskutt, omstillinger, nedbemanning og etter endringer i arbeidsmiljøloven, det gjør at det er veldig vanskelig å være arbeidstaker og ta del i disse tingene som skjer nå. Alle disse alvorlige hendelsene som har vært de siste dagene, det gjør at jeg slutter å sove godt i alle fall i forhold til det vi er inne i. Jeg har lenge vært trygg på sikkerheten på norsk sokkel, det er jeg ikke noe lenger. Det skjer alt for masse, og de tilbakemeldingene vi får for de som nå er redde for det meste av jobben i de videre nedbemanningene, det er at de tør ikke å ta kampene. Du har laget nye system der man bryter opp verneombudsstrukturen, fagforening tillitsvalgte blir flyttet mer rundt, du har kampanjevedlikehold, du har bevegelsen som gjør at eierskapet til arbeidsplassen og plattformene svekker, og alle de tingene spiller inn samtidig. Og når aktørene slutter å strekke seg til målene i regelverket våre, så er vi ikke lenger der vi var for 2 år siden. Vi har en ny verden foran oss, og da må vi ta på alvor. Dette er krevende. Ja, og jeg tror jo jeg vil si at hvis du tar parallellen da, fra Deepwater Horizon til en Transocean rig på norsk sokkel, med Halliburton ombord, så tror jeg at forskjellen er fundamentalt annerledes. Og det er jo på grunn av at vi har en arbeidsmiljølov i Norge, vi har et tilsyn i Norge, og sist, men ikke minst, vi har sterke fagforeninger som da stiller spørsmål, og som har verneombud som er proaktive. Og i mange tilfeller har et godt samspill med ledelsen som de jobber under. Når det er sagt, så er det sånn at sikkerhets på en måte er komponert av 3 ting. Det ene er regelverk, det andre er kultur, og det tredje er teknologi. Og det vi som fagforening er pukka nødt til å gjøre, er jo å stille spørsmål til plassene der det ikke finnes. Og når du ikke har noe lov, og når du ikke har noe kultur fordi folk er i en situasjon der de ikke har hverken verneombud, faste ansettelser eller en forutsigbar arbeidsplass, så er det jo vår oppgave å stille spørsmål og kreve de plassene der dette ikke finnes. Og hvis dette ikke finnes på flerbruksfartøyene, hvorfor er ikke da hverken politikere, arbeidsgivere eller tilsyn mer på for oss å fikse dette? Det er jo åpenbart. Så der kan du jo si at parallellene er mye mer til stede, fordi du ikke har noen sterke fagforening, du har ikke noe regelverk som folk kan forholde seg til, du har ikke noe tilsyn folk kan ringe til, og der kan du jo si at parallellene er større. Ellen? Jeg har lyst til å hente fram avslutningssetningen i det intervjuet som jeg gjorde med han som var teknisk leder i granskningskommisjonen etter Alexander Kielland-ulykken, Torgeir Moan. Torgeir Reitan er ofte den jeg skriver om i Aftenbladet, så den ikke går litt i ball. Han sier til alle sine ingeniørstudenter på NTNU
at du lærer mer av dine feil enn av dine suksesser. Og det på en måte poenget med at vi ønsker å lære, mener at de feilene som vi ikke har lært av ennå, fra Alexander Kielland-Luka, må opp i dagen, luftes ut, og vi må ta med oss dem inn i samtida. Derfor, Lerøen, jeg litt overrasket over at du så oppsatt på bare snakke om de sakene som der varslere har blitt hørt, ulykker som blitt unngått, mens det veldig lite ydmykhet på å gå litt i oss selv på de sakene der vi ikke har, som fortsatt utfordrende på norsk sokkel. Og da vil jeg si at da vil jeg tilbake til Goliat og Barentshavet. Der Eni operatør. Eni et italiensk oljeselskap som har sitt første operatørskap på norsk sokkel. De har erkjent nå at de har en mangelfull sikkerhetskultur, og de har en mangelfull forståelse for den norske sikkerhetskulturen. Det har de nå innrømmet offentlig. Etter at hovedverneombudet måtte gå ut, etter at Petil måtte stoppe produksjonen, etter at 3 koreanere døde under bygging. Det forteller også noe om at vi lærer ikke en gang for alle. Læring er en kontinuerlig prosess, og den basert på åpenhet, eller så vet vi ikke hva vi kan lære av. Jeg tror ikke vi mangler hverken ydmyk eller respekt. Det er klart at jeg ser dette, men jeg tror du blander veldig mange ting sammen her nå. I Eni så har de skiftet ledelse. Nettopp på grunn av det. I Talisman, som et enda verre eksempel, Yme, der gikk toppledelsen av i Hjelvesen. Vi slepte plattformen til land. Jeg så den opp til Askvold, der de høyde han opp 2,5 milliarder kroner til spiker. Og det eneste som finner trøst i dette bildet er en ordfører som sier at dette er et framifrå døme på verdiskaping. Spiker til 2,5 milliarder kroner. Jeg forstår dette, og industrien forstår dette. Det er klart, pålegg i P-til-konteksten. Det betyr at man på en måte bringer saken frem slik at hvis ikke du fikser opp, så må du på en måte gå fra banen og en annen må overta. Det er pålegg. Og pålegg har vært gitt på Ekofisk, i forbindelse med tanken, i forbindelse med utvasking av sand under rørledningene til kontinentet. En rekke ting der norske myndigheter i samspill med industrien og i samspill med de tillitsvalgte. Du må ikke fremstille det slik at vi har en krig. Vi har ingen krig. Det er mange ting som skal forbedres. Jeg er helt enig med dere om mange ting. Det er mange ting som er helt uakseptabelt. Også sett på et arbeidsgivers synspunkt. Men dere må ikke fremstille at vi er i en krig. Dere må ikke fremstille at dere har nå gravt opp en ny underverden som på en måte har skapt totalt lovløse tilstander. Så de beskriver lovløse tilstander i Norge. Det er ikke sant. Vi har, hør her, vi har en god sikkerhetskultur på norsk sokkel. Det er poenget. Ja. Det skal vi fortsatt ha. Okay. Men hvis en går tilbake igjen til utgangspunktet, veldig mange av kildene som Ellen og Marie har intervjuet og snakket med i boken som snart kommer, og som også er blitt referert i de artiklene som Aftenbladet publiserte sist lørdag, som ligger fremme der. Dette er altså kilder som står frem nå fordi at de ikke lenger har et arbeidstaker forhold til de som var involvert når ulykken skjedde. Og de forteller om bekymringer de hadde. De forteller om ting de så som de stilte spørsmålstegn ved, som ble lagt vekk, som ikke ble hørt. De forteller at de varslet, men fikk beskjed om å ikke bry seg, om å holde kjeft, om å tie stilt. Og så har det vært en rekke hendelser i senere tid som gir grunn for å gjøre det ikke det. Hva sier du, Fure, til å stille spørsmål om vi ikke har lært noe av dette, og om det fortsatt er den samme store utfordringen å være den som kommer med det dårlige budskapet? Det var nok tøffere den gangen. Jeg var så heldig jeg fikk snakke med en del av de som jobbet på med Kielland. Det var veldig gripende å høre deres historier og hvordan de beskrev dilemmaene de var oppe i, og hva de jobbet med og bekymringene de hadde. Den gangen så gjaldt ikke arbeidsloven. De hadde det beintøft, og det er klart, jeg tror nok da at hvis de hadde varslet til den gangen ikke hadde likt budskapet, så var det veldig lett å bare kvitte seg med de og flytte de vekk til en annen plass, uten at noen kunne ha gjort noe med det.
Det nok ikke fullt så nådeløst i dag på de fleste områder, men vi har fortsatt en lang vei å gå. Så da vi kan lære av Kielland, da er veldig stort, tror jeg. Jeg tror at det da å fortsette å ha Kielland på bordet, se på det, lære av det, og ikke minst snakke med de som, som var der. Jeg tror den nye granskingen vil gi oss veldig mye for å løse de problemene vi fortsatt sliter med i dag som vi har foran oss. Jeg tror dette er kjempeviktig å dra den lærdommen videre. Så jeg ser virkelig frem til å få Kielland opp igjen og diskutere de problemstillingene. Exakt, nettopp de, i går, de siste tallene fra SSB, som altså viser at 9,4% av arbeidstagere i Norge er nå midlertidige arbeidstagere, altså de er på midlertidige kontrakter. Har vi myndigheter som legger opp til et farligere arbeidsliv? Og hva betyr dette for varslerkulturen? Det er jo enkelt å svare på det. Altså, du kan sette deg inn i en situasjon der du har en midlertidig kontrakt. Du vet ikke om den blir fornyet. Du vet ikke om du fortsatt har arbeid etter turen din er vekke. Hva insentiver har du da for å si ifra? Fagforbundet Industri og Energi har jo vært voldsomt opptatt av innleie, og vi så jo litt hva vei det bar. Så før den forrige regjeringsskiftet så kjørte jo med voldsomt aktivt ut mot ulovlig innleie, da særlig blant oljeselskapene. Og jeg har personlig stått for 150 krav om faste ansettelser på grunn av ulovlig innleie, der de har endt i fast ansettelse, enten om det er ConocoPhillips, Statoil eller BP. Senere så har jo andre kjørt videre, og jeg tror man har kommet opp i noe sånn 200 eller noe sånt. Og fellesnevneren for alle deg er jo at er du kranfører og vet at din på en måte tidsbegrenset kontrakt går ut på turen, så er det jo da huslånet du sitter og tenker på den siste turen. Da er det jo da om du fortsatt har jobb neste gang du på en måte når du har gått 4 veker, og gjerne ikke like mye som når du har en fast jobb. Og du tenker da på arbeid du skal utføre. Det er det ene, og det andre er jo det at vi ser i oljeserviceselskaper nå, så sier de folk opp. Og på veien ut så får de en lapp i hånda der de blir bedt om å ringe til dette bemanningskontoret. Så da har du en kontrakt med det selskapet, så ringer de til bemanningskontoret, og så blir du innlegget for å gjøre det samme. Så da har du ikke lenger en fast ansettelse, men du har da en innleiekontrakt. Og vi vet jo hvordan det er, hvis du er innleid og vil si ifra om ting, så sitter jo det lenger inne enn om du er fast ansatt og er beskyttet av stillingsvern, ikke en innleiekontrakt som kan termineres. Det er ikke midlertidighet i seg selv en trussel mot både sikkerhet og viljen og mot det til å gi beskjed hvis ting ikke er som de skal være. Poenget er det at altså jeg tror for det første så går vi alle, bekjenner vi oss aldri full sysselsetting, skikkelig arbeidsvilkår. Og igjen, vi lever ikke i et lovløst land, vi lever på en måte i et rimelig regulert velstandssamfunn. Så er det klart at det er to betingelser, i hvert fall i den virksomheten vi representerer. Det er at det som vi gjør, det må være lønnsomt, det må være sikkert. Du kan godt si sikkert og lønnsomt, det, i den rekkefølge jeg tror det blir riktigere. Så har vi pådratt oss et stort kostnadsproblem, et alvorlig kostnadsproblem. Vi har ekspandert kolossalt, og dette kan vi like eller ikke like. Da vil jeg si det slik at hvis du ser på norsk sokkel i dag, anleggen som er der, så vil det sannsynlig den mest ansvarlige tilnærming vil det sannsynligvis vært fordi at det vi ønsker å drive sikkert må også drives lønnsomt. Det er å stenge en del av de gamle anleggene. Det vil også koste et arbeidsplass. Det er jo klart at det som skjer nå, det er ingen som synes at det er noe hyggelig å se på første siden i avisene at 40 000 arbeidsplasser er gått tapt. Og det er heller ingen som synes det er hyggelig det du beskriver om at du skal gå på en måte fra en fast forutsigbar kontrakt over en slavekontrakt. Jeg tror ikke det er slik det henger sammen i det store det hele. Men vi bekjenner oss til skikkelige verdier i arbeidslivet, og det er fortsatt slik at vi samhandler og ikke kriger med hverandre. Men det er mange forbedringsting, mange forbedringsområder, men akkurat nå tror vi må være forberedt på, og igjen, det skal ikke, sikkerheten skal ivaretas. Jeg tror vi må si det slik, og se det slik, at det står for en ganske brutal omlegging av hele oljesektoren. Og de som ikke ser det, har heller ikke et fotfeste eller ankerfeste i virkeligheten.
Vi skal åpne for spørsmål fra salen, men bare en siste runde før vi gjør det. Nå må dere prøve å være litt korte i svaret. Men vi står for en brutal omlegging. Men vil den ha som konsekvenser at nær sagt liv og sikkerhet blir offret på grådighetens alter eller et annet alter? Eller vil den kunne gjennomføre disse endringene uten at det har den type konsekvenser? Det burde være mulig å gjøre kostnadskutt uten at det koster liv og helse. Men jeg frykter at det kan lett gå galt. Det er store endringer generelt sett i samfunnet. Og det er jo ikke bare oljeselskapene, oljebransjen som går inn i endringer. Vi har behov for et kritisk akademia. Vi har behov for et kritisk media. Vi trenger en aktiv presse som er i stand til å følge med på disse tingene. Når du ser på de nedbemanningene og mediehusene som er nå, vel, det gjør jo også at det er mindre trøkk der i forhold. Og politikerne, hvis ikke de også klarer å holde trøkket opp og gi oss de lovene vi trenger, og gi oss de tilsynsorganene vi trenger for å holde dette oppe, så kan dette lett gå galt. Vi har heldigvis i Norge i dag en del aktive trepartsarenaer som kan følge opp ting som er arenaer for å gripe fatt i disse tingene og diskutere det. Det gir meg lite håp, men jeg ser veldig mange utfordringer fremover. Og med tanke på alle de hendelsene de siste vekene, så blir jeg veldig bekymret. Ja, og jeg kan jo bare fortsette med å si at når man har en del av bransjen, de som monterer mer enn 50% av olje- og gassproduksjonen og reparerer det på norsk sokkel, så står ut forbi arbeidsmiljøloven, ut forbi tilsynet, ut forbi på en måte det som de på faste installasjoner og flyterigger har, så er ikke det noe betryggende. Så jeg synes det er uverdig at politikerne ikke har villet ta tak i dette, og at arbeidsgiverne jobber så aktivt imot det. Så vi kommer til å fortsette å male på dette, frem til det blitt gjort politisk endring i Norge, og oljearbeiderne ombord i skip fra den samme tryggheten som oljearbeidere på rigg, dykkere og fastinstallasjoner har. Ja, jeg tror jo at vi har mange utfordringer, men jeg tror faktisk at dette nasjonens interesser fortsatt er en faktor. Vi kan heve oss over oljeselskapenes behov for inntjening. Det er jo på en måte et grunnleggende og forståelig, men vi har altså et petroleumstilsyn som har utredet behovet for å se på et bedre regelverk for disse flerbruksfartøyene. Og de har konkludert med at det er det ikke. Så der datt den til jorden. Vi har et petroleumstilsyn som aldri, og jeg mener aldri, har politianmeldt noen hendelser på norsk sokkel. De gangene Statoil, først og fremst, har fått store bøter, 80 millioner, 50 millioner i bøter, for store oljeutslipp og lignende, så er det Bellona som har politianmeldt det. Petroleumstilsynet har aldri gjort det. Så vi har et myndighetsapparat som har valgt en veldig trang ramme for hvordan de vil overvåke sikkerhetskulturen, miljø og menneske i praksis i Norge. Og da kan vi snakke så mye vi vil om at vi er verdens rikeste land, og vi er verdens sikreste land. Men la oss nå være mest opptatt av det som fortsatt ikke fungerer, da. Men det feil du sier, for den største boten staten har betalt i Norge og Amerika skyldes Horten-saken, korrupsjon i Iran. Og det var skyldtes intern varsling. Det var ingen varsler i staten som ble hverken trakassert eller forfulgt. Nei, men jeg sier noe, at vi snakker varslingskultur. Men jeg synes det er urettferdig å tegne. Vi har et oppegående petroleumstilsyn, oljedirektorat. Og det skal vi være veldig glad for, for tilstand på en rekke andre havområder der de driver olje- og gassvirksomhet er vesentlig annet. Angola, Nigeria og Brasil og Venezuela. Jeg mener fortsatt at det er mest læring i det som vi ikke har lyktes med så langt, enn å sitte for heilige. Vi er ingen så uenige at vi skal lære. Derfor begynte jeg med å si at når det gjelder Kielland-saken vi har kommet her for å diskutere, så har det vært formålstjenlig at det som man vet, man ikke har fortalt, går på bordet, så vi kan også lære det. Så det må ikke, liksom, jeg står her, Petil og Bjørn Medal Lerum og Statoil og alle sammen, jeg står her i kraft av at jeg faktisk har giddet å følge med snart i 50 år i norsk oljevirksomhet, jeg kan faktisk noe om det. Men jeg distanserer meg fra disse lettkjøpte virkelighetsbeskrivelsene. De er alvorlige nok, men da får man altså, det å skyte ned petroleumstilsynet og oljedirektoratet, det har ingenting
for seg, fordi at den norske modellen forbilledlig omtalt I resten av verden. Og så synes jeg til dere to, at vi skal holde fast på det vi har etablert trepartssamarbeidet. Og så skal vi også gå gjennom vanskelige tider og så på en måte forbedre. Og det ingen I industrien, ingen I industrien på ledelsesiden, som ikke mener at ting kan forbedres. Ok, du fikk siste ordet I denne biten. Vi skal la dere som I salen få komme litt I ordet. Et premiss at korte innlegg, synspunkter og spørsmål. Ingen nye innledninger. Altså, det ikke snakker om at folk får mikrofonen og kan beholde den I 20 minutter. Før vi tar denne runden, så har jeg har altså underkjent I min introduksjon, for jeg glemte nemlig å si at Ellen slettes ikke den eneste forfatteren i denne boken, og det visste jeg. Sånn at Else Tungland, Krista Dottland, Hans-Jørgen Wallin Veie også med forfattere, og Marie Smith-Solbakken, som jeg sa, redaktør for denne boken, som altså kommer den 14. I denne måneden. Hvem styrer mikrofonen du gjør det? Fint. Jeg tilhører også den her før Alexander Kielland-generasjonen, og var aktiv I fagforeningen den gangen, så jeg må jo si til deg at jeg synes fagforeningen var ganske flinke den gangen også, selv om vi på mange måter har blitt bedre nå, med de ressursene vi hadde. Jeg så Alexander Kielland på nært hold, jeg så Bravo-utblåsninger på nært hold, og jeg helt enig med det, Lerøen. Det var slik at I etterkant av det, så skjedde det voldsomme forbedringer på alle områder. Så var det en ting du sa. Du sa, vi lever jo ikke et lovløst samfunn. Nei, ikke jeg og du. Ikke dem som sitter her. Men de som sørger for produksjon av, eller utstyret som hamner på bånden, som produserer halvparten av det vi produserer og skaffer verdier til Norge, dem lever I et ikke lovstyrt samfunn. Nå kan kanskje noen si at det finnes loven I Panama også da. Men de lever altså I et ikke lovstyrt samfunn. Jeg synes det en alvorlig ting. Jeg synes vi skal sette inn krefter på å få det på plass. Når det gjelder selve Alexander Kielland-ulykka, det kan godt hende I noen ubesvarte spørsmål. Men jeg synes det der jeg skal få lov å ligge. Jeg har ikke hørt noen nye påstander, noen nye opplysninger som gjør at jeg tror at det må til en ny gransking. Det kan godt hende det kan bli overbevist senere, men sånn ser jeg det per dags dato. Det var det. Du må si hvem du Ja, jeg heter Kian Reme og var tidligere talsmann for etterlatte overlevende og leder av Kiellandfondet I sin tid. Og jeg har bare lyst egentlig å komme med en liksom, positiv bemerkning til det jeg har hørt. Jeg synes det kjempebra at SEIF har vært så klare som de har vært på dette fra dag 1. Jeg synes jeg hører, på tross av min sidemann her, det jeg hører der, jeg synes jeg hører en vilje I industrienergi til å gå noen rundganger her, tenke seg om, lese det som kommer. Og jeg hører fra, ikke minst fra Bjørn Vidar også, en veldig klar melding at vi gir oss ikke før det siste spørsmålet har fått svar. La meg gi noen eksempler på hvorfor det for meg helt åpenbart at det må komme en ny gransning. Og det at dette går helt tilbake til 83, til snuoperasjonen. Snuingen av Alexander Kielland påviste at døra til e-skaftet var sveist fast I en permanent åpen posisjon. Snuingen viste også at den alarmen som derfor gikk inne I kontrollrommet, den ble stanst ved at en gummiknott, og dette på NRK TV, du kan se bilder på TV, både av denne her ødelagte e-skaftdøra og denne gummiproppen, den var altså satt inn, smidd inn, for at ikke alarmklokkene skulle ringe når e-skaftdøra var åpen. E-skaftet var det første skaftet etter deleggen som brakk av, som tok vannet. Den var ikke tett. Vannet foste inn I e-skaftet, og det kan ha vært sånn at det var det som gjorde at dette gikk fra å være et alvorlig uheld, et delhavari, og over til et totalhavari som drepte 123 mann.
Det spørsmålet der har aldri vært gransket. Og det har ikke vært gransket fordi at kommisjonslederen den gangen, Nesheim, han gikk ut før snuingen og sa «Vi kommer ikke til å finne noe». Altså, dette sa han offentlig på vegne av granskningskommisjonen. En granskningskommisjon som to år før hadde skrevet i sin egen rapport et 20-talls steder at «Dette vet vi ikke svaret på, men det vil vi få vite når riggen er snudd». Men samme kommisjon går altså ut og sier at vi kommer ikke til å finne noe. Erland Asdal, Senterpartiet, stortingsrepresentant for Senterpartiet, han sa at det ikke løye, de ikke fant noe når de gikk inn med bakenden først. Altså, tilleggsrapporten fra granskningskommisjonen i 1983 var på 7 sider. Mens franskmennene var nede og de krelte rundt på riggen i ukevis med en team på 20 mann, Kielland-fondet, som da var part i saken, vi hadde teknikere ombord som gjorde en jobb med å granske og lete og fant nye ting ombord. Ingenting av dette ble gransket. Vi meldte dette til politiet. Statsadvokaten avviste kravet om granskning. Riksadvokaten avviste det. Vi anket dette til regjeringen. De avviste det. Vi anket jo dette opp til kongen og hans oldemor. Alle avviste dette. Så helt tilbake til 83 har kravet med ny granskning vært der, og det har vært sterke begrunnelser for hvorfor vi trengte en sånn granskning. Når nå Aftenblad kommer ut og nullstiller den norske kommisjonsrapporten mot den franske, så er det for meg ubegripelig at ikke vi samler oss bak et krav om en ny granskning. Så aksepterer jeg. Industri og energi trenger litt mer tid, trenger å lese seg litt mer opp. Det er helt greit det. Men det jeg hører fra panelet er sånn sett veldig bra etter mitt syn, for jeg hører at den granskningen kommer. Det er bare et spørsmål om hvor lang tid det går før det kravet blir stående som det selvfølgelige kravet det er. Gjerne det han. En til før vi kommenterer. En kommentar til det jeg ikke egentlig trodde at dette skulle handle om, nemlig var det en filippinsk han som døde i Stavangerhavn, og så ville ikke politiet gå ombord. Når man kritiserer sånne ting, så må man ikke glemme at det er de norske skipsrederne som har kjempet frem den type begrensninger i Norge, Europa, Amerika og over hele verden. Jeg er ikke enig i de prinsippene, men det er norske redere som har kjempet frem prinsippet om flaggstatens suverenitet, også når det gjelder sånne ulykker. Hvis jeg får lov å si også et ord om det jeg trodde vi skulle snakke om, nemlig Alexander Kielland-ulykken. Det er fullstendig avklart hvordan Alexander Kielland-ulykken skjedde. Det var en sveisefeil fra Frankrike som fikk lov å arbeide i 3,5 år, og da var sprekkene, til dels i alle fall den hovedsprekken, den som ga seg under selve forliset, kommet 3/4 rundt omkretsen av staget for deleggen. Og da var det bare en bølge som skulle til for å knekke resten. Jeg har tillatt meg å karakterisere det, mye av det som har stått i Stavanger Aftenblad om forhaling og feil og måten det skjedde på og så videre. Jeg har tillatt meg å karakterisere det som rent pølsevev. Og det er jeg sikker på at en ny kommisjon også vil gjøre, for det har ingenting med ulykken å gjøre. Ulykken skyldtes en sprekk som fikk lov å utvikle seg i 3,5 år, og da skulle det bare en liten bølge til, så knakk den leggen. Og det var akkurat det som skjedde. Det var ikke noe annet. Det var ikke noe forhaling eller noe sånt i den forbindelse. Men greit, jeg er enig i at det bør etterforskes på nytt, men først og fremst fordi at man ikke klarte å oppdage den sprekken som hadde vært synlig for alle. Hvis de hadde gjennomført inspeksjonsprogrammet og hevet riggen sommeren 1979, ulykken skjedde i mars 1980, hvis de hadde gjennomført programmet der og da, så ville alle på riggen, flere hundre mennesker, sett her er det en sprekk. Dette må vi gjøre noe med. Men det som skjedde var at Philips sa at greit, dere kan forhale riggen og gjøre den undersøkelsen,
Men da stanser vi dagraten. Så den ulykkelige situasjonen at det ble en krangel om det vi kaller småpenger mellom rederi og operatørselskap, for det var bare småpenger. Og på grunn av den krangelen om småpenger, om dagraten skulle stanses hvis de skulle gjennomføre den undersøkelsen som fulgte av riggens egen vedlikeholdsmanual. Alle har jo biler. Du også støtte, forstår jeg deg på kravet om en ny gransking. Ja, hvis man bare vet hva man skal oppnå med en ny gransking. Ja, flott. Takk skal du ha. Det er en bak oss der som har bedt om ordet. Kent Svensson, jeg savner faktisk en part foran, for SAFE fantes ikke på den tiden. Det var NOPE, hadde bare på faste, for... det fanns, kom noe som hette Rederiansattes forbund, Offshoreansattes forbund, kom senere, men jeg var selv i Stavanger Drilling på en fast og gikk over till flyter och då blev det automatiskt över till Sjömansförbundet, så jag lurar ju på varför inte Sjömansförbundet här. Och så tillbaka till den här artikeln. Då en plats att ganska mycket, och så blev det sagt att man skulle köpa borrutstyr. Men riggen hade ju allt av borrutstyr, det enda man möjligtvis icke hade var drillpipe. På den tiden så tror jag att drillpipe kostade $30 per fot. 25 000 fot drillpipe som den riggen hade trängt. Vi snackar om 4 miljoner, 5 miljoner kanske. Så att det hänger inte riktigt på grepp, den summen. Det kan ju kanske vara värt att någon studerar det. Och för övrigt så... jag var inte klar över att den var uppankrad med bara 8 ankare, att det var ett ben som inte hade ankarna ute. Jag var själv ombord på en Pentagon-rigg för 5 år sedan. Visserligen uppgraderad och allt det där. Men att inte ha ankarna ute på ena benen. Jag fick haka släpp när jag läste det. Jag hade aldrig hört om detta förr. Och så fanns det faktiskt en rigg till som var av en liknande design. Gamla Smedvig West Venture. Stille et konkret spørsmål, eller så må du gi... Norrig 5. Ja, den er veldig forskjellig. Må du gi mikrofonen videre? Jo, det er hvorfor, blant annet, hvorfor ikke Sjømannsforbundet her? Sjømannsforbundet er ikke her fordi vi har 2 andre fagforeninger, og de spiller en liten rolle på sokkelen i dag. Men skal vi ta en runde på de samlet spørsmålene? Vi sitter till Paul Mittsam att det är klart att det har blivit skrivet, det har blivit sagt att vi var journalister en gång sov, vi var vakna både natt och dag, vi sov inte, vi såg ju tidigt detta förhållande för den hydrofonpåsläsningen, den spräcken med malingen i spräcken, så är jag inte metallurg, men för mig är det helt uppenbart att en rigg som har en slik spräck som sänds ut i öppen sjö, då vill inte det ske att spräcken blir mindre men större. Det är helt uppenbart. Och så fastholder jag om det visst att det blev med det sista innan jag har att jag fastholder att respekten för mänskliv de 123 ska överordnas absolut allt. Alltså för mig, alltså jag har varit med på så många och jag har mött de överlevande och deras pårørende. Jag har satt in i djupt förtvivlade människors ögon och jag mötte Per Prest så gick jag som med dödsbudskap till 7 där uppe i Tysvær. Jag kan den saken rimligt på. Det är något av det som har beveget mig starkt. Jag har varit i dödens korridor på Skandinavien Star, jag har sett det. Jag var på Deep Sea Driller, jag har snackat med de som var hamnat där. Jag har djup, djup respekt för det. Det är det drejer sig om. Och därför är min huvudkonklusion alltid. Och jag ser att nationen fortsatt har öppna och djupa sår. Och jag förstår det. Du får aldrig fred för det sista spörsmålet är besvart. Och det är inte något svar på detta. Så är det bara. Ja, vi står fortsatt på krav om gransking.
gransking. Det er så masse å hente, så masse å lære, at dette bare må gjøres. Det er kjempeviktig, både for oss, for fagforeningene, og også for de som var rammet av ulykker den gangen. Det er mange gjenlevende etter de som ble rammet den gangen, som garantert vil tørste at de får svar på de spørsmålene, som ikke minst nå blir reist på nytt igjen, og nye spørsmål som kom inn. Og etter da jeg fikk av informasjon for de som var ombord på kjelleren den gangen, så er det åpenbart at dette må gjennomgås på nytt. Dette kan vi lære av. Det vil jeg tro de andre, og jeg også hører at dere er i ferd med å ha en åpnere holdning til ny gransking. Jeg vil først begynne med å svare på han som spurte hvorfor Sjømannsforbundet ikke er her. Og det var helt korrekt. På begynnelsen av 80-tallet så var det landsorganisasjonen Sjømannsforbundet som organiserte flyteriggarbeidere. Mens de ble da overført til NOPEF og senere da Industrienergi. Når det gjelder granskningen, så kan jeg bare være helt klar på det, at vi kommer aldri til å gå imot at det gjennomføres en granskning. Vi kommer aldri til å arbeide aktivt for det her, men vi vil jo da vete mer om det her. Vi vil vete mer av det som kom i den boken, og vi vil ha mer opplysninger før vi vurderer denne saken i våre organer. Men når det er sagt, så er vi jo minst like opptatt av situasjonen i 2016. Vi er minst like opptatt av de oljearbeiderne som er ute og gjør jobber i dag. Og hva vi kan lære av Alexander Kielland-ulykka i forhold til deg, er jo da åpenbart. Et sterkt tilsyn, lov og sterke fagforeninger er et botemiddel mot sånne forferdelige ulykker. Er det mulig at en kan lære noe som en i dag ikke vet hvis en får en ny gransking? Som vil være viktig for dagens situasjon. I forhold til at loven bør gjelde, i forhold til at du skal ha et tilsyn, i forhold til at du skal ha verneombud, ja. Så ser jeg at det som en har lært av Alexander Kielland, ulykker til nå, er nok til at vi sier at dette må gjøres gjeldende på flerbruksfartøyer og for oljearbeidere ombord i skip. Når vi i tillegg vet at mer og mer arbeid flyttes fra rigg og over på skip, der du tidligere tenkte en flyterigg, Og når flyttes det over på skip, så er dette spørsmålet åpenbart. Og hva vi eventuelt kan lære... Det jeg spurte deg om er det grunn for å tro at det er læring som vi fortsatt ikke har fått tilgang til? At det ligger i arkivene, at det ligger i de hemmelige forligene, at det ligger svar i kjellene, ulykken på utfordringer som... vil forholde oss til på et annet vis i dag. Ja, vi gleder oss til å lese den boka. Vi gleder oss til å høre mer. Men om alle spørsmålene noensinne vil bli besvart, kan vi jo aldri vite. Ja. Ellen, du får siste ord. Nei, vi kan aldri vite. Vi vet at vi ikke har alle svaret, hverken i boka eller i Stavanger Aftenblad sin artikkel. Og fasiten ligger jo på 700 meters dyp i Nestrandsfjorden. Men det er veldig mange mennesker som fortsatt lever, og som kan belyse saken. Veldig mye er jo kjent allerede, og ligger bevart i arkivene. Og så er det altså noe som holdes hemmelig, som vi ikke vet om vi kan lære fra. Og det er jo det som er litt urovekkende, at la oss nå i hvert fall først få all informasjon på bordet. Så vet vi hva som skjedde, så vet vi hva vi kan lære, og så vet vi hvordan utfordringer bransjen også står overfor i dag. Da er det en stadig utfordring, en kontinuerlig utfordring med kostnadspress og med midlertidige ansettelser og med nedbemanninger som ytterligere forsterker behovet for at vi aldri må slutte å lære. Tusen takk til panelet. Tusen takk til dere.